I påskeferien så er det en tradisjon for meg og min familie å feire påske på hytta i Tydalen. Men som en person som elsker gaming, så det er vanskelig for meg å holde meg unna akkurat det her. Derfor så har jeg fått tilsett et grunt base av en laptop fra MSI som jeg kan ta meg med og kose meg på hytta. Og det var akkurat det jeg gjorde. Med 120 Hz skjerm, 3 millisekunds responstid, i20 prosessor og GTX 1060 gjør det til en drøm å spille alle mine favorittspill på laptopen. Og derfor ønsker jeg å vise dere mine 5 beste tips i Fortnite. Så tips nummer 1. Bli komfortabel med kart og shortcuts. For å kunne vite hvor andre drar, så er det lurt å lære seg kartet utenat. Vit hvor du er til enhver tid, uansett hvor. Så la oss si at du er i Shifty Shafts. Hvor kommer du til å møte mennesker? Mest sannsynlig vil du møte folk raskest ved Greasy. Og folk fra Greasy går som regel opp til fotballbanen, spørs hvor sirkelen er. Shortcuts er virkelig viktig for å få en god fordel i fights. Mitt beste tips her er vel å bygge mer enn du tror selv. Bare bygg så mye du kan egentlig. Øv deg først på å bygge mye, store ved oppover, som blokkerer fienden. Du får kappa high ground, og så lær deg å alltid ha øye på fienden, slik at du vet hvor den er til enhver tid. Og etter hvert så vil byggingen skje automatisk. Tips nummer 2. Våpnene som sikrer deg store fordeler. Det er viktig å lære seg hvordan våpnene fungerer, og hvor stor skade enkelte våpnene utgjør mot andre spillere hvis du treffer dem midt på kroppen og så i hodet. Mitt beste tips er å leke seg selv fram. Finn ut hva du liker best. Fargekodene på våpnene fra dårligst til best er grått, grønn, blå, lilla og gull. Så tips nummer 3. Vanskelig uten materialer. Som jeg nevnte tidligere, har du en superstor fordel om du klarer å bli komfortabel med shortcuts. Men dette er svært vanskelig hvis du ikke har materialer. Her er det beste å ødelegge ting på veien, og så spesielt gjenstander i hus. Det tar mye lengre tid å hugge vegger, tak og trapper hvis du går for alle sofaen. Hvis du går for alle stolene, bordene, senga, som også forresten er one hit, vil du ha mye mer materialer på kortere tid enn hvis du skulle ha hugget andre greier. Etter hvert som du kommer lenger inn i matchen, så gi deg ut på trær. Men husk da, ikke ta og øre de største, for da kan du enkelt bli oppdaget. Tips nummer 4. Å ha high ground gir deg fordelen overfra. Når du har øvd på alle tipsene jeg hittil har gitt deg, så må du begynne å tenke på high ground. Sånn som jeg bruker å si det, så er high ground kongen. Spesielt i et tredje perspektivspill, sånn som Fortnite er, så er den beste fordelen å alltid ha high ground til enhver tid, og ikke bevege deg i daler hvor det enkelt kan bli sett fra høye fjell. Havner du i en fight, er det du som stort sett har størst sjanse for å vinne hvis du har high ground. Tips nummer 5. Vær smartere og forstå motstanderen. Så tilbake på mine andre tips er det superviktig å alltid ha øye på hvor motstanderen skal. Prøv å tenke logisk og smart. Hvordan kommer denne spilleren til å reagere og prøve å ta deg ut? Bygger han seg et stort tårn og venter på deg? Spiller han aggressivt og bygger seg mot deg? Prøver å cappe high ground og få overtaket på deg? Eller lar han deg ha high ground, slik at han kan stå under deg og vente på at du kommer ned? Etter hvert som du spiller mye og konkurrerer, vil du gjenkjenne enkelte spillestiler som er her. Men satt av god tid til det her i starten, bygg deg cover rundt deg når du har high ground, og si til deg selv, hvordan tror jeg denne personen kommer til å prøve å ta meg ut? Og dette er mine 5 beste og mest smarteste tips jeg kan gi deg. Og følger du alle mine tips, mestre dem og mulig finne enda bedre metoder, så er jeg sikker på at du klarer å knuse andre og komme seriene ut fra en battle royale. Så alt av gameplay dere har sett på nå har vært på den laptopen som jeg har rett foran meg her nå. Jeg ønsker å avslutte videoen her med å gi den laptopen her litt randet mer oppmerksomhet. For jeg vil gi en stor takk til MSI som har latt meg få lov til å låne denne PC-en her. Vet du, det er helt utrolig å oppleve hvor fantastisk kraftig laptopene til tiden er. Altså, siste gang jeg spilte på en laptop, det var når jeg gikk på barneskolen, når jeg gikk i, tror det var mellom 3. eller 4. klassen. Da hadde jeg liksom den første PC-en min. Det var en Lenovo-PC, husker jeg. Den sleit med absolutt alt. Det kunne ikke spille på den heller. Altså, jeg kunne liksom ikke spille ordentlig spill uten at det lagget før jeg hadde konfirmasjon, før jeg fikk penger nok til å kjøpe meg og bygge meg min egen stasjonær-PC. Så det å få låne den PC-en her fra MSI i 2 uker, og opplev hvor kraftig den er, hvor bra lyd den har. De har en skjerm her med 120 Hz.
og 3 millisekund responstid på. Vet du, det mindblowing. Jeg rett og slett målløs på det her, altså. Det helt sinnssykt hvor kraftig den laptopen her. Så ikke nok med det, så den her PC-en her, den jo stappfull med masse apps. Dere kan modifisere den akkurat som dere ønsker. Det masse innstillinger dere kan tweake og justere på, og det helt og slett en PC som du kan gjøre det meste på. Basically, jeg har testet masse ut. Jeg har til og med testet dere her greierne med, skal vi se her nå, dere her greierne med tastaturet. Altså, du kan jo customise tastaturet, du kan gjøre det også. Du kan ha PC-en her, kan du kontrollere på en app og telefon. Altså, det så mye å gjøre. Så jeg håper virkelig at du likte videoen her. Hvis du gjorde det, så ta gjerne og legge en stor tommel opp. Ta gjerne og legge en kommentar i kommentarfeltet. Og husk å abonnere på kanalen min hvis du ikke har gjort det. Og vær så snill, ta gjerne og sjekk ut den laptopen her nede i beskrivelsen. Så snakkes vi til en senere anledning. Ha det bra.